Hva skjer her? Vet du hva? Men gå bort! Bare stopp her, ok? Kan du fortelle oss hva som har skjedd? Jeg og bestevennen min står der og leker, plutselig dulter han på meg, dulter meg uten grunn. Og hva er din versjon? Det kom en gutt og så dulta borti meg. Så ble hun så skikkelig rasende. Så du sier at du og bestevennen din lekte her, og så kommer han og dunker borti dere? Ja. Og du sier at du bare sto helt vanlig, så kommer det en gutt og dytter deg, så blir hun helt rasende? Ja. Kan dere prøve å inngå en avtale for at dette her ikke skal skje igjen? Hva skal liksom det være? Har du noen forslag? Ja, dere kan jo si unnskyld til hverandre, og skal det skje, kan du si fra til en voksen? Greit. Unnskyld. Unnskyld. Ser at du er sen. Noen som vet hva dette fylket her heter? Benke. Troms. Ja, bra. Og hva heter den største byen i Troms? Sara. Tromsø. Og etter Troms så kommer... Ferhat, jeg skulle gjerne hatt et par ord med deg. Du skal alltid klage. Hva mener du om at du ikke liker det rimet der? Jeg prøver bare å hjelpe deg. Jeg sier at vi må finne på noe bedre, liksom mer originalt. Snakker du om? Det er 1000 ganger bedre enn rimet ditt. Meg og deg, er det et bra rim? Jeg har hørt det 100 ganger før. Ja, du har hørt det 100 ganger. Jeg er like effektivt hver gang. Så har du noe bedre forslag egentlig? Jeg synes alt annet enn det der er bra. Samme. Da kan du sette deg på plassen din igjen. Kjempefint. Ok, da skal vi ha en test. Temaet denne uken har vært fylkene i Norge, noe vi har jobbet en del med. Dere kan begynne med å sette dere i de faste gruppene deres, og så skrive så mange fylker dere klarer på dette kartet. Det klarer dere, ok? Vær så god. Sara, du skriver. Vi begynner øverst. Hvilken fylke er på toppen? Finnmark. Hva med nummer to da? Er det Nordland? Jeg tror det er Troms. Vi skriver bare Nordland, vi. Når ble du skiffa? Hva mener du? Glem det. Han var jo i godt humør. Hei, Ferhat. Hvorfor sitter du ikke ved gruppa di? Jeg gidder ikke jobbe med han. Med Jonas? Hvorfor ikke det? Jeg vil ikke ha noe med han å gjøre. Hvorfor det da? Fordi han er en dust og alt skal bestemme av sjefe. Ok. Du får sitte her nå, men vi må snakke om dette etterpå. Er det greit? Ja. Ok, folkens. Hvordan går det med diktarbeidet? Dere? Det går bra.
Bak her. Dere. Mustafa. Greit. Mathias, har du noen annen svar? Det er klart vårt. Dette er et dikt om vennskap. Dere er ikke blitt uvenner, dere? Vi er ikke uvenner. Vi er bare uvenner. Matti er skikkelig useriøs også. Han vil bare bli ferdig fortest som mulig, skjønner du? Liksom, hva skal jeg gjøre? Jeg vet ikke, jeg kan være noe mellommann dette her, for jeg har ikke sett inn om Matti sin tekst, så jeg tror man greier det å se på egen hånd. Så du synes du skal prate med han? Ja. Snakkes. Hei, Jonas. Hei, du spurte etter meg? Ja, jeg og Fia har tatt en konflikt. Vi klarer ikke å løse det selv, så vi vil ha hjelp av deg. Ja, tenkte du å ta det til megling? Ja. Jeg kan snakke med Ferhat for deg, og så snakke med meglerne. Så kan vi finne en tid. Ja. Kom hit. Nå er jeg lei av dette tullet deres. Jeg synes ikke dette er noe bra i det hele tatt. Hvis dere vil ha bunnkarakter, så kan dere vær så god fortsette å krangle. Men jeg vil det beste at dere skal få toppkarakter, for dere er gode venner til vanlig, så jeg synes at vi skal gå til megling med dette her. Vi har forstått det sånn at dere har hatt en konflikt og ønsker å megle det. Stemmer det? Ja, stemmer. Ok, vi vil bare forklare først at vi er her kun som prosessledere. Vi ønsker å hjelpe dere å løse konflikten, men vi skal ikke løse den for dere. Vi er nøytrale, og vi tar ikke parti. Ok, da vi vet ikke hva som har skjedd, så er det noen av dere som har lyst til å begynne å fortelle hva som har skjedd? Jeg kan fortelle. Det var at vi hadde sånn dikt, eller skoleprosjekt, at vi skulle lage et dikt om vennskap. Så jeg han var på gruppe da. Og så satt vi for å diskutere, og så sjekket jeg teksten hans, så syntes jeg, eller jeg vet, at det var dårlig. Det var ikke dårlig. Jeg kan bare stille noe, la han fortsette å snakke. Så derfor sa jeg til han at det er dårlig, vi måtte bytte det ut. Så begynte han å si at mine tekster var dårlige, og at han har hørt det 100 ganger før. Det er greit, men greit, mange ord har blitt brukt 100 ganger før, men de er like effektive, og det er en annen sammenheng. Ok, så det som skjedde var at dere skulle lage et dikt om vennskap. Dere jobbet sammen, og, men så ble dere uenige om hva dere skulle gjøre. Hva dere skulle gjøre med diktet. Du var ikke helt fornøyd og ville endre på det. Og så kranglet dere litt, eller du ble sur, og så gikk du. Stemmer det? Ja. Ok, hvordan opplevde du situasjonen? Det var at vi var der, som sagt, vi skulle lage et dikt om vennskap. Og han ser sine rim, jeg ser mine rim. Og så kommer han og sier at mine rim er dårlige. Og da endte det med at jeg svarte tilbake, så du synes dine rim er bedre. Og så sa han ja, og så jeg sa at mine er bedre, så ble han lei seg, eller jeg vet ikke, han krøllet ark og kastet det og gikk. Så, ok, så det du synes skjedde var at dere lagde hverdeles tekst, fordi dere hadde fått en skoleoppgave. Ja. Og så begynte han å si at dine rim ikke var bra nok, og så begynte dere å diskutere med hvem sin rim som var best. Riktig. Ok. Er det noe dere begge er enige om? At det var det som gjorde det? Hvordan opplevde du det når han sa at diktet ditt var dårlig? Selvfølgelig, det er jo aldri kult hvis noen ser ned på deg på den måten og mener at du er dårligere, liksom. Men jeg tok det egentlig ikke så tungt. Det var vel han som tok det mest tungt når jeg svarte han og sa at han er ikke noe bedre selv. Da var det da han som ble liksom mest leise. Ja, liksom, men det var jo litt kjipt også for meg. Men det var ikke sånn, jeg ble ikke lei meg på den måten. Og jeg synes at diktet hans var ok, men det var bare de to ordene. For du sa at jeg likte ikke diktet hans. Men jeg synes det var ok, det var bare de to ordene der, som jeg rettet og sa at de var feil. Hvis vi stopper der, så kan vi kanskje prøve å
legge det litt bak oss og prøve å heller se litt fremover. Så hvis noen av dere har noe om hvordan dere ønsker at det skal bli fremover? Jeg ønsker at det skal bli bra mellom oss. Sånn. Nå har vi diskutert gjennom saken. Jeg har fått vite hans historie, han har fått vite min. Mm. Så det er best å bare liksom la det ligge og begynne på nytt. Sånn. Jeg vil også legge det bak meg. Så. Okay. Har dere noen ideer på hvordan dere kan legge det bak dere? Eller prøve å komme til det? Dagens siste innslag, Mustafa Mathias, velkommen. Og så skal vi fremføre Victor Vox som rap. Og Aydin har vært en stor inspirasjon for deg, så hvis Aydin du bare kunne komme hit. Han konsentrerte seg på å klage og syte. Jeg konsentrerte meg på rima og at det skulle flyte. Han klaget over mine rim, synes det var barnerim. Jeg hevet stemmen høyt, sa uten meg er du ingenting. Jeg tenkte ikke over hva jeg sa, tenkte et øyeblikk. Vi er jo beste venner, burde ikke krangle om et dikt. Etter flere dager med å være uvenner, var vi begge mann nok til å shake henne. Det hele startet som en fridag, vi var nødt til å lage G. Hadde en mild, mild start, en akseptabel god vending. Fikk alt for brå slutt, kanskje mash uten tenning. Fikk en helt annen ending, kan noen gå imellom. Jeg prøvde å forbedre, men han tålte ikke kritikk. Vær heller uenig, ikke frekk for vi skal lage dikt. Nå er vi fase 2, tar ikke ting for gitt. Blåser ut lyset, tar på ny og vi begynner på nytt. Vi flyr høyt opp, vil fly høyere. Best å holde seg på bakken, der er bedre. For vi er ikke en kompis, vi er flere. Resultatet er alltid bra, kan du ikke se det. Vi flyr høyt opp, vil fly høyere. Best å holde seg på bakken, der er bedre. For vi er ikke en kompis, vi er flere. Resultatet er alltid bra, kan du ikke se det. Det gikk galt, har aldri sett sånn tull. Klagde så mye at de fikk karakter null. På skolen ble det konflikter og mye stas. Meg som rådgiver, disse to som ble meglet av. Unge karer måtte kunne samarbeide. Gikk over mitt sinne, vet jeg ble leide. Teite på tide å sette en plan. La oss megle dette, vise at vi kan. Vi flyr høyt opp, vil fly høyere. Best å holde seg på bakken, der er bedre. For vi er ikke en kompis, vi er flere. Resultatet er alltid bra, kan du ikke se det. Vi flyr høyt opp, vi flyr høyere. Best å holde seg på bakken, der er bedre. For vi er ikke en kompis, vi er flere. Resultatet er alltid bra, kan du ikke se det. Ja, det var utrolig kult, jeg er litt til den der yo-yo og den der greien, det var kult. Vi er flere, resultatet er alltid bra, kan du ikke se det. Vi flyr høyt opp, vi flyr høyere. Best å holde seg på bakken, der er bedre. For vi er ikke en kompis, vi er flere. Resultatet er alltid bra, kan du ikke se det. Ey, resultatet er alltid bra, kan du ikke se det. Resultatet er alltid bra, kan du ikke se det? Aydin, Matti og Musti. Yeah. Resultatet er alltid bra, kan du ikke se det?